Este! No, ja, stå! Hold på den! Bra, bra, bra! Bra, bra, bra! Du skal ikke teste med din appellatte! Vent, vent, vent! Ned, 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 ned! Ned! Tack
çekilin. Fokuslu güzel. Sist som skjer! Hei, mål, mål! Lenger inn her, Mikkel! En ekstra her! Mål! Her, gutter! Martin! Ja, Mikkel, her, her, her! Det greit nå. Se mu bra, ja, da.